Ok. Folkens, velkommen til gamlebyen Gravlund. Vi står ved graven til en kjent nordmann, som kalles Grunnlovens far. Han heter Christian Magnus Falsen. Han faktisk født og oppvokst i Gamlebyen, som da var Kristiania på begynnelsen av, eller slutten av 1700 og begynnelsen av 1800-tallet, så het det Kristiania. Norge var i allianse med Danmark. Og som alle vet, så varte det til et stykke ut på 1800-tallet, hvor vi så kommunion med Sverige. Og vi kjempet på Napoleons side sammen med Danmark i Napoleonskrigen som startet i 1814. I 1814 så skjedde det også noe annet. Norge fikk sin egen grunnlov, og juristen Christian Magnus Falsen, han var leder av konstitusjonskomiteen på Eidsvoll i 1814, og forberedte teksten til grunnloven sammen med en annen som satt i komiteen, som het Johan Adler. Dette de to som har forfattet det meste av den norske grunnloven, og selvfølgelig i samråd med alle andre som deltok på Eidsvoll i 1814. Og vedtok den norske grunnloven. Datidens konge var alle veldig lojale til Christian Fredrik. Og de var også lojale til Danmark. Men det var et gryende opprør hvor noen ville ha union med Sverige i stedet. Så det var en begivenhetsrik tid, også på den tiden. Det sto hele tiden om Norges identitet og nordmenns identitet, og det var veldig viktig å være norsk og nordmann. Om man så kom fra Sverige, Danmark eller andre land, var man i Norge, så var man nordmann og skulle oppføre seg som en nordmann. Og det var veldig viktig å verne om landet. Og nordmenns måte å leve på, tradisjoner og kristendommen, som lå til grunn for det meste som ble nedfelt i lovs form. Fremdeles bygger det norske lovverket på kristendommen. Og det kanskje den viktigste kultur- og lovbærende pilaren vi har, det kristendommen. I dag så grunnloven under et voldsomt press. Det mange som ikke så begeistret for å være norsk. Eller å hegne om Norge, nasjonen, Norges grenser, og sikre landet for fremtidige generasjoner. Norge nå ved et veiskille, hvor vi, antagelig i vår tid, skal avgjøre om Norge fortsatt skal være en selvstendig nasjon, eller en del av et, kall det gjerne et verdensfellesskap, hvor suverene nasjoner ikke skal eksistere. Derfor det veldig viktig å markere grunnlovens tilblivelse, og ikke minst kanskje den viktigste personen rundt etableringen av og vedtagelsen av grunnloven i 1814. Paradoksalt nok, så står vi her da for å feire nasjonen vi befinner oss i, og har i dag også møtt motbør og protester fra nordmenn, som ikke syns det greit å markere grunnlovens tilblivelse, grunnpilaren i norsk lov og rett,
og et sterkt symbol på samholdet I Norge og alt Norge tuftet på. Så vi håper å gjøre dette til en tradisjon, at vi kan markere viktigheten av Christian Magnus Falsens innsats. Han fikk gjort ganske mye I livet, men døde da han kun var 47 år gammel. Han var da blant de mest velansette politikere og embetsmenn I Norge på den tiden, men måtte da trekke seg fra sitt virke på Stortinget på grunn av et slag, og etter ikke veldig lang tid. Han jobbet etter slaget også, men etter hvert så ble han sykere og døde da 47 år gammel. Det viktig å se på de frontene som nå gjør seg gjeldende I Norge, og befinne seg på riktig side av historien, når Norges skjebne avgjøres, trolig I løpet av veldig kort tid, få år, så vet vi om vi skal ha en nasjon, og det fellesskapet vi har tuftet vår tilværelse på, I fremtiden, eller om vi bare skal være en del av verden, fremmedgjort, uten identitet, og et lett offer for andre kulturer og krefter, som kanskje synes det fordelaktig å ha kontroll på norske ressurser, og med det vår egen sikkerhet for fremtiden, og det fundamentet som vi står på som et folk. Da skal ikke jeg si så mye mer. Jeg vil gjerne da få lov å legge ned kransen på Christian Magnus Falsens grav på hans dødsdag I dag, 13. januar. Og så vil jeg gjerne avslutte. Med første vers av Fædrelandssangen, Ja, vi elsker. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet hvitt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det og tenker på vår far og mor. Og den saga natt som senker, drømmer på vår jord. Og den saga natt som senker, senker drømmer på vår jord. Hvil I fred. Og tusen takk for at dere stiller. Klapp da. Takk I like måte. Takk I like måte.